Endelig fått tak i enda en pinbox. Mimikyu Pin Collection. Sun and Moon. Skal vi ha en liten åpning. Nå er jo litt i ære at det er Mew-liga nå på lørdag. Så begynner Mew-ligaen på Lillehammer. Trading Card Game. Se Mimikyu, ja. Kul Pokémon her med Sun and Moon boostere. Mimikyu Pin. Skal vi se. Kodekortet beholder jeg selv, i hvert fall på Pin Collection. Se, Mimikyu, det er en kul Pokémon. Jeg synes det er en av de kuleste fra nye settet. Har vi Incineroar, har det Mega Alakazam, Fates Collide og en Dusei, er det ikke det noe til? Jeg tror vi begynner med Fates Collide, da. Kommenter i kommentarfeltet hva du får. Er det tre på denne? Er det gamle setter? Shuckle! Fairy Garden! Fossil! Excavation Kit! Mintino! Gothica! Soliosis! Snivy! Snubble! Og Omnistar! Reverse! Og Omnistar! Jeg beholder en kode selv, men da tror jeg tar den Incineroar-koden da. Kommenter hva du får i kommentarfeltet under. Se, 1, 2, 1, 2, Jupiter, Alolan Meow, Growlite, Rock'n'Roller, Cosmog, den liker jeg, oi, Dratini, Reverse. Masquerain, Illima, Passimane, oi, Psychic Energy, og Spinda. Jeg er litt usikker på om jeg gjorde korttrekset riktig her nå. Se. Da beholder jeg koden i den her selv. Bare prøve, den er allerede innløst. Skal vi se, 1, 2, 1, 2. Ikke sant? Og så prøv sånn. Jeg tror det skal være sånn, den korttrikset her. Paliwhirl. Nest Ball, alltid greit med trenere, Fighting Energy, Steeny, Snubble, Pharaoh, Grubbin, og Sparrow, yes, det begge to, Grimer, Alolan Dugtrio, og Stoutland.
Ja vel, det var ingen GX-er, men jeg er fortsatt ganske fornøyd, da. Så får dere kommentere hva dere fikk med de kodene under. Kan dere også skanne og legge inn på Sun and Moon, eller Ultra Sun Ultra Moon, hvis du har det på Gameboy. Så setter jeg veldig pris på om noen dukker opp på MuLeague på lørdag på biblioteket på Lillehammer. Det begynner klokken 11. Hvis du har spilt en del før, så trenger du kanskje ikke å være med på første halvtimen, tenker jeg. Det blir vel mest sånn kjapp innføring i regler og sånn. Hvordan man bygger dekk og så videre. Og nå har jeg jo fått en del trainerkort. Jeg går fortsatt og venter på å få energikort. Men jeg har jo noen starter, noen teamdecks. Så vil jeg ha med noen kort, sånn at de som ikke har kort, kan også prøve uten å nødvendigvis begynne å kjøpe kort med en gang. Så det er bare å dukke opp. MuLeague finner du også på Facebook. Jeg legger en link i description under. Så setter jeg veldig pris på om du liker, subscriber, kommenterer. Er det noen Sun and Moon-Pokémon du fortsatt mangler? Er det noen kule du har fått i de Pin Collection-settene? Så det er catch 'em all.